Ja, vi har fått en relativt kraftfull utfordring fra Helen Beve nå. Og Stein Ytterdal, du rådmann I Trondheim. Hvordan opplever du at foredraget traff den hverdagen du står I og den organisasjonen du leder? Ja, det gjorde I hvert fall at jeg la fra meg notatene, og så brette jeg opp armene og tenkte, her må han bare gå hjem og gjøre noe. Men det var utrolig inspirerende og veldig bredt I perspektivet. Men noe av det som var veldig tydelig, det jo at her må han på en måte gjøre noe selv, altså. Og det tror jeg gjelder ikke bare meg som topprådmann, men jeg må forsøke å legge til rette for at mange I organisasjonen kan bli denne rebellen, eller I hvert fall ta vare på de som rebeller, sånn at vi kan løse disse komplekse systemene og utfordringene som en kommune oppi. Så det vel noe av det første som slår med. Ja. For også å høre fra deg, Hilde Torkildsen, hvordan du opplevde dette fra et ordførerståsted? Jeg synes det var fantastisk deilig å høre et foredrag som tok utgangspunkt I at verdier kan skape endring, verdier kan skape plattform, og at det det jeg bidrar med som en liten del av et større hele, for å få til noe som bra for folk av innbyggere våre, det var... Etter mange år med tall og statistikk og nummer og målstyring, så det deilig å høre om verdier. Og det deilig å høre om at du kan rokke litt I båten for å få det til. Og så blir det jo lett nå da å sitte her og være bare veldig enige om at dette var litt deilig. Så utfordringen jo at vi vel antageligvis har en kultur som ikke helt gjør det lett. Så hva tenker du som rådmann, det grepet du, når du har brettet opp ærmene allerede, altså, ja. Hva skal du hjem og gjøre? Altså det som jeg tror viktigst av alt I dag, det at vi må få til et skifte ifra dette å drive kontrollrapportering, og det å få inn mer tillit, og det å stole på. Og det en kjempeoppgave, fordi at, som jeg var inne på, kommunen, det det mest komplekse kompetansesystem jeg har vært borti. Og jeg har vært borti en del. Og det som forventningen til oss, det at vi har full styring. Det forventningen fra befolkningen, det forventningen fra politikere. Samtidig så det forventningen om forandring. Og dette en utrolig krevende lederform. Der ligger utfordringen. Og vi forsøker I Trondheim nå å gjøre et litt grep med at vi forsøker å kombinere styring og læring. Og da beholder vi det beste av rapportering. Altså vi nødt til å ha data for å vite hvor vi Men ikke for å ta noen, men for å vite hvor vi sånn at vi kan få til læring basert på at gjennom at vi vet, vi har et felles mål, vi vet hvor vi skal, så basert på den kunnskapen vi da kan dra ut av våre målinger, så kan vi styre aktiviteten I. Det forsøker vi å få til. Spennende. Hilde, jeg har lyst til å utfordre deg litt på dette med rebellene, og det å tørre å slippe organisasjonen løst. Dere som politikere jo... Dere skal jo vinne neste valg. Hvordan forholder du deg til disse bøllene, holdt jeg på å si, rebellene I organisasjonen? Ikke de egentlig litt plagsomme? Nei, noen ganger så det jo sånn at de nesten driver meg til vanvidd. Men det jo bra. Ikke sant? Det jo noe med at når du... Hvis du tør å stille spørsmål, hvis du greier å skape en organisasjon, og det prøver vi veldig aktivt I Nittedal, en organisasjon som har god spørrekompetanse. Altså, hvorfor det? Og det å jobbe I prosess, og det å også la seg utfordre. Og jeg sier det til disse rebellene mine, krangle litt med meg. Ikke sant? Kom og spør meg, konfrontere meg på meningene mine, og fortell meg det hvis dere mener jeg tar feil. Men fortell meg også hvorfor. Og da tror jeg du på en måte lar rebellene få lov å utvikle seg og vokse I organisasjonen. Og så jo de gode forbilder for alle andre. Sånn at vi jobber mye prosess, og jeg tenker at det den beste måten å ta vare på dem på. Og så ser resten av organisasjonen at når rebellene får resultater, så blir det rebeller mange steder.
I den sa, jeg bet meg merke I noe av det hun sa, Helene Beven. Det var at hvis du skal ha små endringer, så må du jobbe I tette nettverk. Mm. Det har vi jo blitt sånn rimelig flinke på etter hvert I Norge. Altså, vi har teamorientering, og vi har ikke hierarkiske strukturer og alt dette her. Men det hun virkelig kom frem som et godt poeng med, synes jeg, det var dette med at skal du få til store endringer, så må du ha veldig åpne nettverk. Og der ser jeg at unge medarbeidere I Trondheim kommune nå, de deler vitt ut. Altså når de jobber med en problemstilling, så det ikke å sitte og liksom kna notatet til det presenterbart overfor en større forsamling. Det deles fritt ut, og så har alle lov å gi innspill. Og det å få til den tryggheten og den aksepten I organisasjonen, at vi må arbeide I åpne nettverk, ikke bare internt, men også med gode hjelper på utsida, der ligger en utfordring. Og hvis vi får det til, så greier vi å ta vare på disse rebellene, for da blir de virkelig bidragsytere. Og så har det også noe med at hvis du, ikke sant, jeg som politiker da, det jeg ofte får henvendelse fra innbyggerne på, jo mangelen på samhandling på tvers. Og der hvor man greier det, der hvor man greier å åpne opp, for jeg bet meg også merke det hun sa som var veldig, veldig spennende, og men der hvor vi greier det, så får vi også bedre resultater. Men det fordrer en åpenhet, og det fordrer en tillit, og det fordrer masse raushet for å gjøre feil. Og det en litt annen måte å tenke på, når man liksom får litt kjeft fra talerstolen over at et eller annet har gått gærent. Ikke sant? Så man må tørre å stå I det også. Ja, så tenker jeg, dette var et foredrag av en som jobber med kvalitetsforbedring I det engelske helsevesenet. Men vi hørte jo ikke et foredrag om helse. Og det tenker jeg noe av det jeg synes flottest med Arendalskonferansen, at det et så bredt anslag av temaer, at vi blir utfordret på å lære over sektorgrenser, og bli inspirert av det som kan foregå I skole, og tenke, fy søren, det det mulig å bruke I helsevesenet også, vice versa. Ja, veldig bra. Og det der plansje nummer to hun hadde med den internasjonale sammenligningen, den fikk jo meg med I gang til å legge vekk det her med at ja, men de har gjort det så godt I sengen som jeg. Så liksom du kan dytte den vekk. Så det å virkelig åpne seg for å ta ting på tvers, høre fra andre og ta det sånn, det viktig. Og der jo, det jo flott at vi sitter her I Arendal, da, for det at sørlendingen jo vant med å bygge på følelser og sant? Predikanten ikke så veldig fjern. Så her burde det være muligheter, altså.